I denne videoen skal vi se på konstruksjon av vinkler og halvering av vinkler. Det er to vinkler du må kunne å konstruere, og det er vinkel på 90 grader og vinkel på 60 grader. I tillegg så må du kunne å halvere disse vinklene, og dette her skal jeg vise deg i denne videoen. Verktøyet som vi bruker, det er lineal, og det er en passer av en eller annen slags sort, og blyant. For min del så bruker jeg nå farget penner for å vise de forskjellige linjene litt bedre, men dette her er det det begrenser seg til. Gradskive, det er ikke lov å bruke til selve konstruksjonsarbeidet. Du kan få lov å bruke gradskive etter at du er konstruert for å eventuelt sjekke at vinkelen er riktig. Men i løpet av konstruksjonen så er det det her som er mulig verktøy å bruke. Så lineal, passer og blyant. Vi skal begynne med å se på en 90-graders vinkel, og hvordan vi konstruerer den. Og da begynner jeg med å trekke opp en linje. Og så markerer jeg et punkt på den linjen. Og vi kan nå si at det her det er en vinkel på 180 grader, altså en beinlinje er en vinkel på 180 grader, slik at i realiteten så er det å konstruere en vinkel på 90 grader, det er å halvere en vinkel på 180 grader. Og det gjør vi på følgende måte. Vi bestemmer oss for en avstand på passeren, og den kan være vilkårlig. Så avsetter vi en bue på denne linjen. Og så når du avsetter den buen, så utvider du passeren litt, slik at radiusen kommer over den buen som du har satt. Så begynner du i et av kryssningspunktene som buen lager, med linjen. Sett av først en bue på ene siden, bytter til det andre kryssningspunktet, og sett av en ny bue, slik at du da får et kryss. Og i det krysset setter du linja som treffer punktet på den første linja. Da er du konstruert 90 grader. Markerer det ved å lage en 90-graders merke. Så da har vi konstruert en vinkel på 90 grader, også, som jeg sa, halvert en vinkel på 180 grader. Så ser vi på hvordan vi konstruerer en vinkel på 60 grader, og da begynner vi med den samme linjen. Vi lager oss en linje på arket. Og her så lager jeg et punkt her borte på linja. For å konstruere 60 så lager jeg også en åpning på passeren som er ganske vilkårlig. Du setter passerspissen i det punktet som vi har laget og trekker en bue. Så er trikset her å beholde den samme åpningen. Ikke gjør noe med åpninger på passeren. Du setter passerspissen i skjæringspunktet med den samme åpningen. Lager et kryss på den buen som du lager. Og gjennom det krysset og bort til punktet på linja, så strekker du en ny linje.
inni her så er du nå laget en vinkel på 60 grader. Vi kan for det visuelle sin del skrive inni her at vi har 90 grader. Dette trenger ikke du å gjøre til vanlig. Dette er bare for å vise. Og her har jeg 60 grader i den her. Og da kan vi for videre bruk sin skyld nevne at i og med at vi her har 60 grader og en linje er en grader på en vinkel på 180 grader, så vil det bety at her, hvis denne vinkelen skulle regnes med, så har vi en vinkel på 120 grader. Ok, vi skal ikke si mer om det akkurat nå. Vi skal om et øyeblikk lære å halvere disse to typerne vinkler, for det er den neste kunnskapen du må sitte inne med. Men nå har vi altså konstruert 90, og vi har konstruert 60 grader. Her har jeg tatt med to 90-graders vinkler og to 60-graders vinkler, sånn som vi nettopp har sett hvordan vi skal konstruere. Og vi ser her på siden at en vinkel på 90 grader, den kan halveres til to vinkler på 45 grader. Så 90 delt på 2 er 45. Og en vinkel på 45 grader kan igjen halveres til to vinkler på 22,5 grader. Når vi gjør det samme med 60-graders vinkelen, så kan en 60-graders vinkel halveres til to vinkler på 30 grader. Og en vinkel på 30 grader kan igjen halveres til to vinkler på 15 grader. Og når vi kombinerer disse forskjellige vinklene på 90, 45 og 22,5 og 60, 30 og 15 grader, så kan vi få andre typer vinkler. Vi kan for eksempel se at 60 pluss 15, ja det gir oss en vinkel på 75 grader. 45 pluss 22,5, ja det kan gi oss en vinkel på 67,5 grader. Og så videre. Og sånn kan vi på en måte kombinere disse forskjellige, slik at vi kan ende opp med forskjellige typer vinkler. Og det er mange sånne oppgaver som går på akkurat den kunnskapen å kombinere disse vinkeltyperne. Nå skal vi se hvordan vi kan halvere en vinkel på 90 grader. Så skal vi gjøre det samme, men da også halvere 45 grader. Og nå har jeg laget 90 graders vinkelen, eller konstruert 90 graders vinkel her. Og jeg har lyst til å halvere den vinkelen, slik at jeg da får to vinkler på 45. Og det jeg gjør er at jeg benytter meg av disse to skjæringspunkter her. Setter passerspissen i første ene, lager meg et kryss. Og setter deretter passerspissen i det andre skjæringspunktet, og lager meg et, en ny bue, slik at det til sammen blir en kryss, et kryss. Og da strekker ut en linje. Og vi har fått en vinkel på 45 grader. Her, og så har vi en vinkel på 45 grader der også. Ok, så da har vi lært å halvere 90 graders vinkel. Nå skal vi gjøre dette her igjen, men fortsette halveringen. Halverer jeg først 90 graders vinkelen til 45 grader. Så halverer jeg 45 grader til 22,5.
Då har jag en vinkel här som är 22,5 grader. Plott. Då ska vi se på halvering av 60 graders vinkeln. Framgångsmåten är nøyaktig den samme. Vi har fått to skjæringspunkt her sånn, og der benytter vi oss av. Setter først passaspissen i det ene, lager en avmerking, og så setter vi passaspissen i det andre skjæringspunktet og lager en ny avmerking. Og ved hjelp av den så har vi konstruert 30 grader. Nu gör vi det samma på nytt, men halverar så att vi får 15 grader. Så passar spissen i det första skäringspunkten, därefter i det andra skäringspunkten. Så halverar vi 30 grader till att bli 15 grader. Japp. Då begynte vi alltså med 90 grader. Vi halverte till 45 grader. Så halverte vi på nytt fra 45 og ned til 22,5. Så tok vi også vinkelen på 60 grader, halverte til 30 grader, og halverte videre fra 30 grader ned til 15 grader.